CNN og Sveinung Vikstø fra SF Norge. Vi har jo fått utrolig mange tall i dag. Og jeg har liksom ett spørsmål bare til, sånn, til panelet. Altså, i Norge ble det altså solgt 17 millioner DVD, 1,2-1,3 millioner Blu-ray, 9 millioner utleier, 2 millioner lovlige nedlastninger, og så pluss så 8-9 millioner, altså leieblikk. Er det mulig å få til noe mer på 5 millioner mennesker? Er det realistisk å tro det? Jesper? Ja, at det er realistisk å få til mer, det tror jeg. Altså for det første så øker befolkningen i Norge, for der vil vi få en vekst i fremtiden. I tillegg så økt tilgjengelighet og økt kvalitet på filmene vil også kunne øke markedet. Du stilte flere spørsmål samtidig, både knyttet til fysiske produkt og det digitale produkt. Digitale er jo sitt spede begynnelse. Siste tallet jeg så er at hvis man legger sammen verdien av det fysiske og digitale produkt, så står det digitalt ca. 2% av totalmarkedet. Sånn at uansett om det har vokst kraftig, så er det i liten grad det lovlige alternativet stålet fra det fysiske. Hvis vi også ser på de filmene som leier ut digitalt, så er det en helt annen toppliste enn vi ser på fysisk. Slik at man når åpenbart andre målgrupper med digitalt produkt. Så at vi kan få en vekst på digitale, det er jeg helt sikker på. På det fysiske produktet så tror jeg nok at markedet er mer modent, og at det kanskje finner sitt nivå. Jeg har merket at det ble snakket mye tidligere om nedgangen på 12% i verdi. Riktig nok så var det 8% på volym. Og prisene styrer vi som sagt selv. Og når vi også så det at en stor del av markedet på verdi, så var det 5 prosentpoeng som var knyttet til en lavere eller en svakere lineup fra 2009 til 2010. Så at hvis vi tar med oss at vi får like sterke filmer fremover som vi hadde i 2008-2009, og vi kontrollerer prisene, så skal vi i hvert fall kunne klare å holde dagens volym, og det er på et veldig, veldig høyt nivå. Da ser det ganske bra ut. Hvordan har dere tenkt å gjøre det, Sveinung? Ja, det spørs liksom, det er jo litt delt hvis du ser både på kjøpefilmen som har et stort volym i Norge i dag. Og det er klart at det gode filmer selger, bare selger filmerne. Det som vel for så vidt det har vært litt mer krise på, det at leiemarkedet har fladet litt for mye ut i forhold til det vi kunne tenke oss å ønske. Men jeg er jo veldig optimist, og jeg tror at det går an å snu faktisk en trend og få den til flade helt ut og kanskje bikke andre veien. Men det trengs absolutt. Det nytter i hvert fall ikke å sette seg ned og syte og tro at, liksom, at du skylder på video on demand og ene. Men her må en gjøre noe med det en kan gjøre noe med. Og vi sier jo, Sverige fungerer jo utrolig bra på leie. De har et mye sunnere leiemarked i Sverige enn i Norge. Og det sier man at okay, de har mye mer kontroll på ulovlig nedladning, men de har like mye ulovlig nedladning der som i Norge. Så derfor tror jeg bare at det er å rydde opp gode butikker og men sagt, ha bedre fleksible løsninger for forbrukeren. Du sjekker hva forbrukeren egentlig vil ha, og så tilby han det. Og selge varer selvfølgelig, som og tilleggselge varer som folk vil ha. Et godt eksempel på det er jo hvis du drar frem som tidligere i dag også med Videoverden Sandnes, med den ombygningen og det de har gjort og fått skjene opp og fått en flott butikk og virkelig investert kroner i det. Jeg skjønner jo det at det er veldig tungt for sånn som får veldig mange til å gå inn og investere tungt i nye butikker, men ser du egentlig bare hvis de virkelig gjør det, så får de jo resultat tilbake igjen. Og jeg tror mye av de og de aktiviteter som nå så Mix også har vært flinke til å dratt i gang, det har fungert veldig bra. Så derfor tror jeg også at Sverige fungerer ekstremt bra, og de har blant annet også en jæklig profesjonell kjede som heter Hemmakveld, som de gjør veldig mye bra, og jeg var faktisk besøkt de en gang nummer to nå i siste uka, og liksom ting de gjør, de tenker hele veien nye ting, og hva kan vi gjøre for å opprettholde deg, og det går så det suser, og de åpner butikk nummer 98 og omsetter for 1 milliard kroner der borte, og har
kjempe fremtidsutsikter hva de egentlig har tenkt å gjøre. Så jeg kan tro på fysisk produkt, ja, i lang tid fremgjørende, men må jo være gjøre ting mye mer riktig. Og ikke minst må vi få i gang et bra opplegg på, markedsføring. Felles markedsføring tror jeg veldig på det som vi nå gjennom VFK søker om til film og kino, og i tillegg at vi sammen, distributørene går sammen og lager en bra plan som er synlig hver uke. For det tror jeg også er en del av, årsaken til at Sverige fungerer bedre enn oss på bakgrunnen. Så jeg tror jeg har veldig stor tro på, bransjen. Ja. Aril, du representerer jo på mange måter fagbutikkene her. Og når vi så på tallene fra GFK, så er jo det en forholdsvis liten del av totalomsetningen. Og konkursene i grossistledet har jo vist oss at det er et sårbart marked dette her. Vi er avhengig av ICA og Rimi og at det skal selges film der også, på Bordum. Men jeg tenker på deg som representerer fagbutikkene. Bekymrer deg litt at dere er såpass lavt nede? Det er jo hele strukturen i, detaljhandel i Norge da. Som et eksempel da, hvis platekompaniet er 5-26 butikker og Mix-in-1-butikkene, da har vi 70. Men når du dytter inn varer i Kiwi, da har du plutselig en kanal med 500 butikker på riksbasis. Så det er klart at den kanalen, bare det dagligvarekanalen, sier det at vi skal ha en kategori, og den heter tilfeldigvis film. Så blir det store volymer. Men så har vi sett resultatene av den satsingen da i kanaler som jobber og kommer inn når markedet vokser. De konkursene som har vært er jo på en måte resultat av det da, at de kanalene, de er ikke så veldig interessert i kategorien, men interessert i forbrukernes penger. De prøver også å fange på en måte faghandels kroner da, i den kanalen. Det som er den store forskjellen, føler jeg i dag og de siste årene i et fallende marked, det er jo det at den gangen DVD-en var introdusert i Norge, så fikk vi til et slags samlerbegrep, samlerinteresse. Altså, antall kjøpte DVD-er er veldig høyt. Og vi vet jo det at det står grassat med DVD-filmer ute i de tusen hjem, og jeg tror knapt at plasten er tatt av. Altså det har bare vært en samling av produkter. Og det har ikke vi klart å få til med Blu-ray. Vi har rett og slett ikke klart å få det til med Blu-ray. Og det er den store prisforskjellen. Og så kan man være enig i at ja, vi har et eksklusivt produkt, vi skal ha en høyere pris, men kundene våre, de takker nei. De velger da kategorien 59 kroner som dagligvaren satser på. De vil ha billig underholdning. Og det andre er selvfølgelig det at vi kan snakke om å opprettholde høye priser i faghandel, og det er smart og det er fornuftig. Men konkurransen om forbrukeren her, den er knallhård. Hvor viktig er faghandel for dere, Espen? Faghandel er veldig viktig, og altså, først er det faghandel som startet dette markedet her, og altså, ja, Arels nevnte her da at dette med hvor avhengig man er av dagligvaren, eller fikk spørsmål om det, og jeg vil si at vi er ikke så avhengig av dagligvaren som vi kanskje tror, fordi at dette markedet her var i høyeste grad veldig bra også, før vi fikk en så bred dagligvare, og man kan stille seg spørsmål med at mye er vi 4,8-4,9 millioner mennesker i dette landet her. Altså 5000 distribusjonspunkter på enkelte filmer er kanskje litt vel mye i et litt land. Så om noen skulle slutte, så er ikke jeg sikker på om det er så gærent. Og jeg vil si at vi er ikke avhengig av at alle dagligvarekjedene driver med film. Det er vi faktisk ikke. Men jeg tror kanskje vi er tjent med at ikke absolutt alle driver med det. Altså, de dyktigste, de vil jo fortsette. Men de som er de minst dyktige, kanskje de skal drive noe annet. Mat, i stedet. Og når det er sagt, så vil jeg gå inn og se i dagligvarene også. Hvordan steller dagligvarene med Blu-ray? De har bidratt til en stor vekst. Ja, det var den gruppen som har vokst sterkest. Men fortidsvis på DVD. Svært mange dagligvarer er fryktelig dårlige på Blu-ray. På Blu-ray har vi en utfordring. Fordi når vi snakker om dette markedet skal vokse, ja vel, så må vi få i gang Blu-ray, for DVD-en avtar.
og Blu-rayen vokser, men ikke kraftig nok. Så vi må få i gang Blu-rayen. Og da må vi se på hva skal til, hvordan ser det ut der. Og det finnes mange butikker som er veldig, veldig dyktige på Blu-ray, men det finnes fryktelig mange som ikke er dyktige heller. Hvor det står litt igjen bort i en krok, hvor det er for lite utvalg og for dårlig utstilt og så videre. Og til de kjedene som ikke har overhodet. Og da særlig mange dagligvarer som ikke har. Så jeg tror vi må få frem synligheten på Blu-ray mye, mye mer for å bidra til en god fremtid i dette markedet her. Og så er det en ting til, og det er at dette tilbudet som Lasse viste her med 39 for DVD, altså det er ikke noe særlig heldig for Blu-ray. Fordi at hvis 99 er billig for Blu-ray, så ser jo ikke det så billig ut hvis det er så vanvittig gode DVD-tilbud ved siden av til 39. Så jeg mener jo at de kraftige tilbudene på DVD, de undergraver jo nettopp en Blu-ray-vekst. For da ser jo Blu-ray fryktelig dyrt ut i forhold, selv om vi senker prisene. Så en, vi må holde prisene på DVD, og så må vi øke satsingen på Blu-ray. Det tror jeg er en viktig vei å gå fremover. Det hørtes veldig, veldig bra ut. Og faktum er vel da egentlig at det er kun meg og film og kino som tjener penger på disse billige DVD-ene. Avgiften er å bli den samme. Men hvordan er dette i Sverige, Lasse, sånn fordelingen i kanaler tilsvarende Norge? Ja, det, vi ser jo det, dagligvarehandel er stor i Sverige også, det er den, absolutt. Men vi ser jo også at den marknaden er... vi är inte nöjda. Det har skett faktiskt en hel del neddragningar i dagligvaruhandeln på antal filmer man är inne på, storleken på DVD-avdelningen eller filmavdelningen i butikerna. Så att, vi är ganska oroliga därför hur det ska se ut framöver också. Ja, och talen... Jag menar ju framdeles att det där var mitt i höga tal på film. Altså, norske forbrukere har kjøpt rundt 100 millioner DVD-er på 5 år. Altså, det er et fantastisk tall. Men Sveinung, du har jo hatt noen tanker om faghandel og kjøpefilm. Har du de enda, eller? Ja, når det gjelder, som, litt som Espen også sier, det er klart faghandelen for oss ser noe sånn fryktelig viktig å holde liv i og ha det for det. Og det er liksom... Ser en på dagligvarer og en del andre aktører, så er kampen om de 10 som ligger på 10 på topp. Og det er klart, man sitter jo med en svær katalog som med mye bra film, og jeg tror at det, skal vi få holde liv i den fremgjørende, så er det liksom fagkanten vi kan gjøre det på. Men hvordan skal vi få opp salg i fagkanten? Hvordan kan disse leiehandlerne bli store på kjøpefilm også? Hva kan dere hjelpe til på det? Ja, jeg tror for først og fremst så tror jeg det er viktig at en rydder opp, for at det går en rundt, så ser en alt mellom himmel og jord, og en tror en kan få selt, og pris til helt ville priser. Så jeg tror jeg må rydde opp, og jeg har tro på at det skal fungere best mulig, det er å få lagt et ordentlig godt, sette i gang et ordentlig godt VMI-system med et godt planogram, og få vekk alt annet som ikke fungerer, og vedlikeholde det på en bra måte. Det tror jeg er absolutt veien å gå, altså. Ja, og Espen, dere var jo flinkeste guttene i klassen når det gjelder pris. Jeg vet at det er veldig bevisst fra dere. Føler ikke presset fra de andre distributørene å dumpe priser? Jo, vi føler presset hver dag. Og det føler vi ganske kraftig tidligvis. Og det er klart at det er så, å prøve å holde igjen på pris i et marked hvor holde presset for å få prisen ned, det er ikke alltid like enkelt. Og man er ikke akkurat like populær i enhver sammenheng når man prøver å gjøre det. Men samtidig så har vi jo sett det at altså, senker man prisen, så resulterer det ytterligere lavere utsalgspriser og enda mer priskonkurranse. Og det er jo det egentlig alle egentlig frykter og helst ikke vil ha, at butikkene siden av selger fryktelig mye billigere. Sånn at, men det er jo til en viss grad betalt av distributørene, og når enkelte kjeder dumper til 99 kroner dag igjen, ja vel, så er det jo også fordi de har muligheten til å gjøre det. Ja, så nå er det de kjedene som selvfølgelig gjør det uten å tjene en krone, for de bruker det sånn for å dra inn kundene som skal kjøpe noe annet. De lever ikke av DVD-en utelukkende, så da kan de gjøre det. Men over tid så tror jeg det er ødeleggende for markedet, og jeg tror derfor også et betingelsesystem hvor man i hvert fall ikke favoriserer de som prisdumper. Det tror jeg er fornuftig å tenke gjennom, at man på en måte, altså man har en såpass ærlig følelse for at det er betingelsesett, at om en innkjøper i en kjede slutter å begynne en annen, så skal han ikke bli sjokkert og føle at han har vært lurt tidligere.
Det tror jeg er sånn viktig å ha i bakhodet. Og Harald, hvilke forventninger har dere over til distributørene å kjøpe film? Det er jo gjerne et stort, stort spørsmål, da. Men forventningene, de er jo, forventningene er høye hver dag, hele året. Det som vi diskuterer, nå er det jo sånn at filmbutikkene er en del av mix-systemet, vi har 350 butikker. Og når vi snakker med butikkene, så snakker vi jo ofte, og en tradisjonell kiosk da står overfor de samme problemstillingene som vår type faghandel film gjør da. Da snakker vi om å differensiere oss i forhold til for eksempel dagligvare. Illustrert ved det for eksempel at hvis dagligvare ikke satser på Blu-ray, ja, la oss for Guds skyld satse på Blu-ray. Da må det være nummer én. Og hvis du har en kiosk som taper omsetning om søndagen til Bunnpris eller Kiwi eller Joker søndagsåpne, så sats for Guds skyld på softis. Sats på et produkt, en kategori som ikke konkurrenten din er spesielt god på. Og for faghandel da, så er jo Blu-ray en gylden mulighet. Disse utfordringene er jo de store varebeholdningene. Og det er komplisert, kostbar logistikk. Så jeg vil jo si at den største forventningen min er til distributørene for 2011, det er jo også bidra da til at vi kan få en mye mer kostnadseffektiv logistikk, og at vi kan være konkurransedyktig på pris. Men det mener jeg det at, det er sånn at Mixen er en ny, veldig stor på leiefilm, og der er vi en 100% kanal. Det er omtrent sånn at uansett den leiefilmen-titlen som kommer ut i Norge, den tar vi inn i butikk, og vi gjør den tilgjengelig for kundene i Norge. Når det gjelder å kjøpe film, så må vi begrense oss noe mer. Men vi ser jo også det at volumet på topplistene, det faller, men vi tar det igjen på bredde. Men for å kunne opprettholde den bredden da, i våre butikker, og det kan være eksemplifisert ved det at i Cinebutikken, så selger vi 2500 titler per uke, som jeg rapporterer da til GFK. Jeg tipper det hvis han får den samme filen fra dagligvaren, så hadde han fått 50 titler. Så det er utrolig viktig at distributørene da har et godt øye til oss i forhold til at vi skal bære denne bredden, og vi skal ha den store varebeholdningen. Og det tror jeg er viktig også, for vi ser da at hver vecka så selges det i Norge någonstans mellom 7 000 og 10 000 olika titler. Og det er egentlig det som er vad konsumenterna kräver, så att säga. Så att där gäller det att hålla en bred katalog. Men det är ju jättesvårt i en liten butik att göra det. För det tar plats, det tar en enorm plats, och det är stor risk att man tappar pengar just på katalogen sen. Är det någon som har någon spörsmål underveis här så... Nej, men greit. Dette virker ju egentligen ganska lovende, men Espen, helt konkret nå, hva gjør du nå i år nå for å få stablet opp disse fagbutikkene? På 5 minutter? Nei, på 1 minutt. Nei, for det første så du jo vårt prisbilde her. Altså, vi holder den filosofien som Lasse her også dokumenterer med statistikken sin. Vi prøver å holde den så godt vi kan, det er det ene. Og det andre er at vi øker satsingen på Blu-ray. Og vi skal også prøve nå å hjelpe å åpne familiemarkedet på Blu-ray. Med en svært tung satsing på Løvenes konge når den kommer på Blu-ray. Så det blir jo veldig spennende. Eksklusivt for faghandel? Unnskyld? Eksklusivt for faghandel? Ja, jeg vet ikke om det blir eksklusivt for faghandel, men når faghandel, som Ariel sier, kan ta et større satsing på Blu-ray-markedet, så tror jeg det høres veldig, veldig riktig ut. Og da, når man gjør da spesielle ting for Blu-ray, så synes jeg jo det egner seg veldig, veldig godt i faghandel. Og Sverre, du kan love videodager til høsten også. Ja, det må vi få. Men jeg er litt... Videodag er jo en ting, men jeg er litt opptatt av, som vi har snakket om, at vi må få til noe som virker hver uke, at vi er synlig hver uke, ikke bare en eller to ganger i år. Det er litt viktig. Eller som vil jo også si at vi får oss å styrke fra hverandre, at vi kommer i hvert fall med et nå fram gjennom et bra
filmtillegg som gjør at både økonomisk skal være greit å ta det inn, og at jeg tror det blir en bra styring på de som gjør at dette vil fungere bra. Det er det. Og så tror jeg også at det som var tidligere på forrige debatt her, at jeg tror det er ekstremt viktig for oss at vi nå tar og samarbeider med elektronikkbransjen og virkelig lager en god brosjyr og en god informativ greie som forteller hvor bra Blu-ray egentlig er. At vi samarbeider der egentlig, for det tyder jo på at det trengs egentlig. Og at vi satser mer på Blu-ray, det er jo ingen tvil om det. At vi får en bedre innpakning på 3D som kommer, det er jo kjempespennende. Hvis ikke noen har sett, så gå og se på de fantastiske TV-ene her oppe. Du må liksom bare ha det, så kan Berge si. Det er det, og der har dere noen liten halvtime på det nå, til å føre den siste filmen. Men det synes jeg var en passende avslutning, det vi kommer nå. Det lover godt for Fagavaren. Husk på hva Sveinung sa når Selgeren kom på besøk. Han har noe på gang. Så takk skal dere ha. Vel møtt til bankett for dere som skal på det. Og igjen, takk for at du stilte opp.